Pure Food Norway en innovatør innen norsk matvareproduksjon som utelukkende fokuserer på å fremstille mat for å øke menneskers helsegevinst. En viktig del av utviklingsarbeidet baseres på spirede grønnsaker og det næringsrike brokkolipulveret sulforafan. Vår verdikjede består av bærekraftige produksjonsmetoder i et moderne anlegg på Skarnes. Med den nyeste teknologien, kortreiste råvarer og egenprodusert energi fra solceller, danner dette selve grunnlaget for vår definisjon av funksjonell mat, nemlig å ivareta både menneskets og planetens helse. Pure Food Norway, i samarbeid med Norske Spirer AS, var først i Norge med utvikling, produksjon og salg av økologiske grønnsaksspirer. I produksjonen benyttes økologiske brokkolifrø fra spesielt utvalgte leverandører. Frøene sås og høstes som spirer etter 6-8 dager, og selve produksjonen foregår i lukkede tromler i rennende vann. Dette gir en kontrollert produksjon uten fare for forurensning. I dag kommer de fleste spiremiksene som i salg i norske butikker herfra. Laboratoriekontroll av sluttprodukt en viktig del av våre strenge rutiner. Norske Spirers satsing på produksjon og teknologi bidrar til et bærekraftig fotavtrykk og optimal produktkvalitet. På Skarnes blir også brokkolispirene frysetørket og omdannet til sulforafanpulveret, som en kraftig antioksidant som kan ha stor helseeffekt. Det ferdige produktet leveres tilpasset kundenes behov. Høye næringsverdier og lang holdbarhet gjør Purefoods sulforafan unik. Purefood driver omfattende forskning og utvikling av funksjonell mat i samarbeid med spesialistmiljøer i Norge, Tsjekkia og Nederland. Sentralt i dette vår egen forsker, Ladislav Jilek, som også benyttes i flere EU-initierte prosjekter. Purefood, sammen med sine partnere, utforsker kontinuerlig ny teknologi og nye muligheter for å utnytte det enorme potensialet sulforafan har. Purefood ønsker å tilby sunne, næringsrike og trygge kvalitetsprodukter. Med Purefood kan du være trygg på at du får produkter med høyt naturlig næringsinnhold og god smak.